Ja, velkommen til IB115 serverdrift nok en gang. I dag skal vi begynne med e-post. Vi kan bare sjekke ut planen, sånn at vi ser hvor langt vi har kommet. Dere holder på med Apache nå, og gjør den oppleggen, flest av dere. Vi foreleste om Samba. Vi sa for så vidt ikke så mye om SMB-protokollen, men vi i hvert fall snakket om verktøya forrige uke. Og nå skal vi begynne med e-post. Vi skal snakke om programmer, det som heter Qmail, og kanskje litt om Exim. Og så skal vi prate om protokollen som man sender e-post med, Simple Mail Transport Protocol, SMTP. Og det her skal vi, e-post bruker vi nok 2 uker på. Og det kan jo være litt fint for dere, da får dere på en måte tid til å jobbe med oppleggene i kurset. Jeg kan ta og legge ut den Samba-oppleggen senere denne uka her, sånn som noen som har kommet langt kan begynne å se på den. Det blir ingen opplegg akkurat om å installere Qmail, det bare gjør dere. Så det skal jeg gjøre kanskje senere i dag. Men før vi begynner med alt det her, så skal vi si et par sånne generelle Unix-ting. Vi skal begynne med klokka, faktisk, av alle ting. Ja, her var vi sist. Hvordan får vi frem tida på en server? Date. Date, ja. Date. Og 12.19. Det stemmer vel som omtrent. Nå har jeg logget inn på de 12 maskinene dere har. Jeg brukte mitt vanlige poly shell. Og jeg er inne på alle sammen, og nå virker alle 12. Og så skriver jeg date, for å se hva de synes klokka er. Og dere kjører alle sammen med 8 minutter feil. Hvordan kan det skje? Hvis jeg hopper tilbake til min egen maskin her, så ser dere at akkurat LPC161, den er riktig. Mens alle dere andre kjører med feil klokke. Hvordan skjer det? Ja, det er 2 ting. Det ene er at man rett og slett har stilt klokka feil på maskinvaren, altså boksen som du kjører på. Eller så har den boksen litt dårlig batteri, sånn som klokka har stoppet en gang. Nå er det viktig at klokka er for rask, da, så det er ikke noe dårlig batteri. Eller det kan være at klokka på den serveren går litt ujevnt. Og det gjør de. Og det med tid, det er utrolig viktig. For det første, når man skal kommunisere med andre, så er det jo timestamp på nesten alt man sender. Og hvis det er i fortiden, eller fremtiden, så blir det rot. Sammen når du skal utveksle filer mellom servere, så sender du kanskje av gårde en fil, og så, oi, den filen var laget for 10 minutter siden, altså i fremtiden. Det går ikke bra. Løsningen på det er NTP. Network Time Protocol. Det er et verktøy som gjør at du kan hente inn en nøyaktig tid fra internett. Så du slipper å passe på at hardware er riktig og så videre. Så, ja, NTP heter det. Network Time Protocol. Og det er rett og slett et program du kan installere. Ja, apt-get install NTP. Og det ser du at det har jeg gjort. Det er derfor min klokke er riktig, så den sier bare fra at den er selv. Og du trenger rett og slett ikke gjøre noe mer enn apt-get install NTP, og så vil den tjenesten starte opp og gå i bakgrunnen, og klokka di, den er rett. Og det den rett og slett gjør, det er at det finnes mange tusen servere ute i verden som tilbyr den tjenesten, som man kan spørre dem og få nøyaktig klokke tilbake.
Og det nettverket av server igjen, de har da tilgang til data fra den her kjære atomklokka hos, hvor det nå er, CERN eller hvor nå sitter. Så det her er en nøyaktig tid. Men det må dere huske på hvis dere drifter en server som dere faktisk har ansvaret for, altså ikke bare leier domene på Domainshop, men drifter en, så må dere sette opp NTP. Og så finnes det ofte en kommando som heter NTP date. Den har ikke jeg installert. Du trenger ikke den, men den heter NTP date. Så det er hvis du vil stille klokka bare én gang. Ikke ha den tjenesten som går bak, men du skal stille klokka bare én gang. Så hvis noen hadde gjort det på sin server i full fart nå, så kunne vi ha sett at den klokka dukka opp riktig her, da. Og der er det en som allerede har gjort det, sier jeg. Ser vi det? Veldig bra. Der er det en som har kommet til 23 istedenfor 31. Og der nede er det en. Veldig, veldig, veldig fint. Så det kan dere gjøre. Så det var klokka. Det andre vi skal prate om, er generelt for Debian. Når du installerer programvare i Debian, så blir det ofte stilt spørsmål. Altså programmet blir konfigurert. Det kommer opp en liten dialog hvor du sier ja og nei og tjo hei. Og så installeres det. Men hva hvis du skifter mening da? Hvis du oppdager at du installerte noe feil, altså konfigurerte noe feil. Da kan du begynne å lete i konfigurasjonsfilene. Skal bare hoppe tilbake hit. Eller så kan du rekonfigurere. Og da er det Debian package, altså DPKG, bindestrek reconfigure, og navnet på den tingen du skal konfigurere på nytt. Så noen av dere installerte kanskje Aptikron, siden jeg anbefalte det. Og Aptikron, den har ett valg, det er hvor e-posten skal sendes hen. Så hvis du fylte inn feil der da, så kan du enten gå i konfigurasjonsfila, eller så kjører du det her på nytt. Og da får du opp det der. Og så kan du fylle inn. Og hvis du nå angrer deg igjen, så kjører du bare en gang til. DPKG-reconfigure, navnet på den pakka du skal rekonfigurere. Og da vil den verdien du fylte inn sist, den vil stå der. Den henter den ut fra konfigurasjonen. Og hvis jeg vil tilbake til default-verdien, så kan jeg bare sette det tomt igjen, for eksempel. Det her er et hendig verktøy hvis du ikke vet hvor i konfigurasjonen du skal lete. Alternativet i akkurat det tilfellet her hadde vært å gå til etc, aptikron, aptikron.conf. Og så ser du at den første linja der er e-postadressen. Så kunne jeg skrevet den, og så kunne jeg se at å ja, det er med andre ting jeg kan konfigurere her òg, men det klarer jeg ikke å gjøre fra det programmet som vi viste. Og sånn kan vi holde på. Grunnen til at jeg nevner det her, det er at alle boksene deres, de er satt opp til å ikke sende e-post. I det hele tatt. Er det noen her som har installert Aptikron? Nei, bare meg da. Jeg får rekke opp hånda, jeg. Og så fikk jeg ikke e-post om at det var nye oppdateringer. Og så ble jeg litt sur, for det ville jeg jo ha. Jeg går jo foran som et godt eksempel. Og da oppdaga jeg det at Exim var satt opp til å ikke sende e-post. Så Exim, det er standard e-posttjener på Debian. Exim heter det. Exim 4 for å være helt presis. Så det jeg gjorde da for å finne ut hva som var gærent, det var at jeg skrev DPKG-reconfigure, og så navnet på programmet Exim 4. Og da fikk jeg opp den meldinga der som bare sa fra til meg at i det tilfellet her så skal du ikke kjøre med Exim 4, men Exim 4-config. Ok, det skal jeg nå klare. Og det her er litt viktig, for det er som sagt standarden på Debian. Så her kommer det en mye lengre dialog, så her må man lese litt og følge litt med. Men her er det, hvis dere skal få Exim til å virke, da, at dere må endre. Det som valget som var, det var local delivery, not on a network. Det som dere kan gjøre nå, det er å sette en helt øverst internet site.
Da betyr det at serveren din kan sende og motta e-post. Og så sier du tab for å gå ned til OK. Og så vil den foreslå et navn på maskinen din. Og det gjetter den alltid riktig på. Og så hvor den skal lytte, og det er på localhost. Skal den ta imot e-post for noen andre domener? Nei, det skal den ikke. Relay skal vi prate om senere. Den der skal være tom. Og sammen med relaying skal den være også tomt. Og så kommer det et valg som vi skal snakke om litt senere faktisk, men hvordan format e-posten skal leveres i. Så der ser du allerede at det er noe som heter inbox og mailer. Hva er det for noe rart? Men inbox er standard, så vi lar det bare stå der. Da er vi ferdige. Og hvis dere gjør det der, så har dere plutselig en exim som kan sende e-post. Hvis dere ikke gjør det der, så klarer ikke maskinen deres å sende e-post. Og det var fordi at jeg hadde installert det sånn når jeg gjorde det. Jeg var litt konservativ og satt opp en maskin som ikke kunne gjøre det. Så det vi har lært i dag, det er date, NTP for å få en oppdatert klokke, og DPKG-reconfigure for å nullstille ting og tang. Det er sånn som er greit å ha med seg, som generelle verktøy. Så nå skal jeg reise meg opp da, for dere som er i rommet her, og prate om e-post. Så, ja. Vi skal skryte av at e-post er det aller mest brukte. Til og med dere må lese e-post, dere som er under 30, mange av dere. Noen er til og med under 20. Så skal vi prate litt om hvilke ord vi bruker for å snakke om det her, og rett og slett standarden SMTP. Og så på slutten så må jeg prate om sikkerhet. Det må jeg alltid. For det her også er jo problematisk. Ja, vi har god tid. Så e-post er steingammelt. Vi ser at jeg påstår at det var tatt i bruk i 1965, og over nettverk i 1966. Det der kan dere sjekke om stemmer, men jeg tror det er riktig altså. Så det er en protokoll som er 50 år gammel. Den kom før vi hadde internett, ikke sant? Det var en måte å utveksle meldinger på. Og mange av oss da, som er voksne, vi påstår at dette er den mest suksessfulle tingen som vi har fått på internett. Fordi at det er himla greit å kunne fyre av gårde en melding til en som sitter i Brasil og kommuniserer med han. Det er ikke nok litt tidsforskjell, men det går greit. Nå er det jo en del av oss som begynner å bli lei av det, og noen bruker Messenger på Facebook, eller andre chattekanaler, eller Instagram, eller hva det er. Men allikevel, e-posten ligger der bak, og i næringslivet så er e-post fortsatt viktig. Og dere ser også at e-post bruker til andre ting, altså når du sender bruker i Outlook og har alle møteinnkallinger, så bruker du e-posten til å sende møteinnkallinger til å behandle automatikken der. Så e-post er mye, mye mer enn bare å sende av gårde en kjedelig melding. Det som er viktig er at den e-posten din, den er som et brev. Og det her er det mange av dere som ikke kan, men det består altså av en konvolutt. Utenpå den så står det hvor den skal og hvem den er sendt fra. Og inni så er det et brev, sånn som vi er vant til. Et innhold. Og det innholdet består av et hode, akkurat sånn som i HTTP. Et hode med metadata, og en kropp som inneholder selve meldingen. Det skillet mellom konvolutt og innhold, det er utrolig sentralt. Det må dere aldri glemme, for det gjør at dere skjønner hvorfor det er så himla mye spam der ute. Og poenget er at det er ingen sammenheng whatsoever mellom konvolutten og innholdet. Konvolutten forteller sannheten. Det er litt sånn når dere sender et brev, så må dere skrive utenpå konvolutten hvem dere skal sende til. Hvis ikke så, ja, da kommer det ikke frem. Og hvis du er høflig, så skriver du bakpå hvem det er fra. På e-posten så kan du ikke lyge der på baksiden. Men inni brevet ditt, inni konvolutten, så kan du skrive hva som helst. Du kan sende et brev til noen og så putte feil brev ned i. Ikke sant? Og det er det som skjer når vi sender spam. Vi skal komme litt tilbake til det. Men hvis du ikke husker det der, så er det veldig vanskelig å skjønne hvorfor ting er så innmari ille når det gjelder spam. Nå skal jeg peke litt, så dere som ser opptaket, dere får ikke med dere alt. Men jeg skal
Nå er vi, skal vi se på et eksempel på en på innholdet, altså selve brevet. Gidder du å lukke det vinduet? Jeg er lei av å høre bilen som kjører forbi. Det her er klassisk kode på en e-post. Dere ser nesten aldri det der lenger. Når dere bruker webmail, så blir det alltid skjult. Bruker dere Gmail, så er det en veldig sånn fin flik oppe i det hjørnet her, altså høyre hjørne, hvor dere kan be om å se originalen. Hvis dere gjør det, så får dere frem det her. Det anbefaler at alle som bruker Gmail gjør. Gå inn på en hvilken som helst e-post, gå opp i venstre, høyre hjørne der oppe, klikk på den trekanten, få opp vis original. Da får du opp alle de headerne her. Bruker du Outlook på jobb, så er det mye, mye mer skjult. Det er nesten umulig å få frem. Hotmail, det bruker jeg ikke, men det er sikkert tilgjengelig, eller hva man vil kalle det nå. Outlook.com og Live og alt det de liker å kalle det, det er sikkert tilgjengelig der oppe på en eller annen knapp. Det finnes der også. Ja da, det finnes overalt, bare at jeg vet ikke alt, for jeg bruker ikke alt. Men uansett, den meldingen, det i headeren her er relativt grei å lese. Hvis du begynner øverst her, så vil det nesten alltid være en return path. Det er den som er sendt det. Og den der, den er typisk faktisk da hentet. Det kan være da en knytting fra innholdet til konvolutten. Det der vil ofte være den samme avsenderen som det er på konvolutten din. Og så kommer de headerne som jeg synes at IT-folk bør kjenne til. Og det er de som heter received, received, received. Hvorfor? Er det noen som vet hvorfor det er fire? Eller tre, eller sju, eller... Hvorfor er det flere? Nei, det er faktisk ikke det. Det er kommunikasjon mellom meg og en person, og ikke sendt til flere personer i det hele tatt. Så det er en til en her. Den går vel innom serveren. Ikke sant, den gjør det. Men det er mange som ikke tenker på, men den går innom en hel haug med servere. Men vanligvis så er det da, innad i organisasjonen, så går den innom en hel haug med servere, og så gjør den et stort hopp til neste organisasjon, hvor den gjør mange hopp. Så dere skal lære dere at man skal lese de her headerne fra bunnen av. Du skal finne den nederste received, og der begynner du å lese. Og da står det i eksempelet her, at den her var sendt fra josef.mi.uib.no. Altså en maskin på Matematisk institutt ved Universitetet i Bergen, som heter Josef. Systemadministratoren der var veldig kristen, så alle maskinene der var Kain og Abel og Josef og Gud vet. Sendt fra den, som har en IP-en, mottatt av smtpstudentuib.no. Så da står student smtp-serveren der. Ok. Og så står den og sendte. Hva sendte meg? Den begynner å bli noen år siden der. Eksempelet er like godt fortsatt, så det er ingen fare. Hopper til neste linje, så ser vi at den var sendt fra Nille, som faktisk er det samme som SMT. Så her får du av og til vite hvis de har forskjellige navn. Og den ble sendt til Rasmus UiB. Og så enda en server på hos UiB. Den har fortsatt ikke forlatt UiB. Rasmus, og så kommer vi til neste linje. Den var altså sendt av Rasmus, med den IP-adressen der. Og nå har vi endelig kommet til Høgskolen i Molde. SIL, det er spamfiltret vårt. Nå er det riktig nok en liten endring der, det kan dere sjekke hvis dere har lyst. At Høgskolen kjører sin e-post via Uninett sitt dike, som rett og slett er en sentralisert spamløsning. Så dere vil se enda et steg imellom her, men for 10 år siden, 8 da, så gikk den gjennom SIL. Men den var fortsatt ikke fornøyd. For å havne helt hos meg, så måtte den gå fra SIL til Molde, som var vår neste server. Og av og til så hadde den et steg til da, for da gikk den inn til Exchange-serveren til slutt. Men her har den altså gått via fire servere for å komme hit. Og de her, de forklarer veldig mye. Så hvis dere skal åpne en e-post og dere lurer på om det er spam eller ei, altså dere får en melding fra banken, og alt sammen ser tilforlatelig ut, og så ser dere på den første received, at den er sendt fra ASDL-bruker i Brasil, nei, da kommer den ikke fra nettbanken din. Og de headerne her, de lyger ikke. Altså det navnet der kan av og til være feil, men IP-adressen er riktig. Dette legges til automatisk av hver eneste server. Hver server den går imellom legger til den informasjonen her. Så det eneste tilfellet at det der kan lyge er hvis det står en server et eller annet sted, som noen har tuklet med, som man av og til sier, og som ødelegger de tingene her. Og så lenge det går innom servere som vi stoler kjenner til, så vet vi at de
Hedren her lyger ikke. Så de der synes jeg er de mest spennende. De forteller veldig mye om ting, og det forteller også hvor en e-post blir forsinket. Hvis du ser på timestampene her, så ser det var 10:10. Ett sekund etterpå så var den der. Ett minutt og ett sekund, og 6 sekunder senere var den der. Og så ser du at her er et problem med klokka. Så kanskje den klokka der er feil. Det er et godt eksempel på at klokka er viktig. Her kommer det plutselig tidligere frem enn det var sendt. Litt dumt. Men hvis vi tror at den klokka der er feil, da, så tok hele greia her faktisk bare 2 sekunder. Og det er ikke usannsynlig når du ligger på universitetsnettverket som har fiberlinje mellom alle plassene i Norge. Så bare... Det er det vi skulle hatt alle sammen. Hvis du går litt videre da, ferdig med received, så er det en hel haug med hedre til. Det er masse hedre på e-post. From. Den der er det rett og slett brukeren selv som kontrollerer. Her står navnet hans og den e-postadressen som han har lyst til at de skal bruke. Sammenlign det med return path. Det er den som er satt av serveren. Og det er det han har sagt selv. Og i det tilfellet her så er selve e-postadressen det samme, men her har han tatt med navnet sitt. Det var sendt til. Det er selvfølgelig sånn som han har fulgt inn. Subject. Ja, det er selvfølgelig emnet på e-posten, som dere ser i e-postprogrammet din. Og så er det en dato, og så er det referanser. Og det her er rett og slett, hver sånn her e-post har en unik, unik ID. Message ID her nede. Hvordan den er generert, det er helt avhengig av hvordan systemet du bruker. Her ser du at man bruker, det er prosess-ID'en, det vet jeg tilfeldigvis. Her har vi timestamp. Og så er det brukeren, altså hvilken bruker han har på den maskinen. Men det er alltid et eller annet som skal være unikt. Så det er bygd opp på forskjellige måter. Og den her references, det peker også til tidligere meldinger. Så når en e-postprogramvare bygger opp en fin sånn trådvisning av en samtale, for eksempel Gmail, så er det vanligvis basert på det her. Outlook gjør jo også det her, men de er ikke like flinke. De kan av og til gjøre det bare basert på emne, så da kan du få meldinger som har samme emne sortert sammen, selv om de ikke har noe med hverandre å gjøre. Ja, mine kommer vi tilbake til. Content type sier bare hva det er. Så det her var en ren tekst e-post med tegnsett latin igjen, altså ISO-opptegn igjen. Bla bla bla. Message ID. Og så sier han fra at det her er sendt som 8-bit. Som gjør at du kan skrive norske tegn inn i det. Og så er det litt randet til, og det kommer vel på siste side her. Og det slutter som regel sånn, sier noe om hvor langt det her er, hvor mange tegn det er i meldingen, altså i kroppen, hvor mange linjer det er. De her to kan du faktisk tukle med, og de fleste e-postlesere, altså programvaren som du bruker på din maskin, klienten altså, vil takle det. Så hvis jeg hadde sagt at det var 10 linjer, så ville den allikevel klart å lese. Det er litt robusthet, men det er et hint om hvor stort det er. Og resten her, det er rett og slett bare tekst. Meldingen min. Så lenge merker du at det eneste magiske mellom headeren og kroppen er her blank linje. Det er rett og slett det eneste som skiller det. Så hvis, og det her skjer ganske ofte, jeg vet ikke om noen har opplevd det, at det er i e-posten så plutselig så leser det, så kommer det noe som ser ut som noe helt meningsløst, og det er sånne headere som har kommet inn fordi at en eller annen tulling har kanskje fått linjeskift her oppe. Ja, han har skrevet et POP-skript for en nettside, og så har han ikke passet på hvordan det er, og så får han med emnefeltet med linjeskift. Da kommer det linjeskiftet der, så blir det en blank linje, og da blir resten av det her, som er headere, tolket som en del av meldingen. Det kan dere følge med hvis dere ser sånne her rare e-poster, så kan dere si fra til han utvikleren at han må skjerpe seg. At han må strippe line endings. Selve meldingen her var jo veldig, veldig kjedelig, så den skal vi hoppe over. Jeg forventer faktisk at dere kan det her. Ikke at dere vet alle typer messager de og sånne ting, men at dere kan lese de her, hvordan de gir mening, og at dere spesielt klarer å lese received og skjønne hvordan de fungerer. Og det er ikke fordi at jeg nødvendigvis har lyst til å spørre dem på eksamen, men fordi at jeg mener at dere skal kunne det. Det er en såpass sentral ting hvis dere skal feilsøke e-post. Ok. Spørsmål til det der?
Men jeg anbefaler altså i Gmail eller Hotmail, velg vis original og se gjennom headerne på noen e-post dere har fått. Så vil dere se at det faktisk det er sånn det er. Og det er litt artig å se hvordan e-posten går. Og særlig de store leverandørene har masse servere som den hopper imellom før den kommer ut i verden. Terminologi. MUA og MTA og MDA. Den MUA-en, det er det programmet du bruker som bruker. Altså det er klienten, og det er ja, veldig mange av oss sitter og bruker Outlook. Og så alle de her webbaserte løsningene er også MUA-er, selv om de er på nettet. Altså det er bare en mail user agent, en e-post-klient. Og den bruker du til å lese e-posten din, og til å sende e-posten til en server. Når du fyller ut en e-post på datamaskinen din, og så trykker du send, det som skjer da er ikke at den blir sendt direkte. La oss si at jeg skulle svare han Karl Ove her da, som sitter i Bergen fortsatt. Så er det ikke sånn at mitt e-postprogram tar direkte kontakt med Bergen. Det kan ta kontakt med den lokale e-posttjeneren som gjør selve jobben. Og sånn er det alltid. Alle serverne dere har en Exim da, som sagt, som står oppe ytterligere og går, som er den lokale e-postserveren. På en bedrift så vil det typisk være sånn at hver enkelt har ikke sin egen e-postserver, man har en felles en. Men man tar altså kontakt med den lokale som sender det videre. Og den som gjør den selve jobben, det er en MTA. Mail Transport Agent. Og det er rett og slett en e-posttjener. Ferdig med det. Er det her viktig? Ja, litt rann, for av og til når dere leser spesifikasjoner og sånne ting, så prater de rett og slett om MUA og MTA-er. Og av og til så kommer de helt ned til at de prater om en MDA. Og det bruker man rett og slett til å filtrere e-post. Delivery Agent. Og det mest kjente i Unix-verdenen er Procmail, som rett og slett er et regelsett for å filtrere e-post. Hvis avsender er et eller annet, dytt den i den mappa. Hvis det er tagget som spam, putt den i spam-folderen. Alle de reglene som dere setter opp i, jeg vet ikke om dere gjør det da, men i Gmail eller hvor dere holder på, så der kan dere definere masse regler, de er nettopp det der. Del av en MDA som driver og filtrerer e-posten for deg. Og det kan skje på to nivåer. Det ene er at du kan ha tilgang til e-posttjeneren og fortelle dem hvordan den skal filtrere, eller du kan filtrere på klienten. Den klassiske MDA-en, den vil kjøre på tjeneren og filtrere den ned i mappene dine. Men det er en glidende overgang der, så det er litt vanskelig å være veldig presis. Ja. Så ofte da, så vil dere se at du har et eller annet problem med noe, så vil de si, ja, men da gjør du bare sånn og sånn i Procmail, og så virker det. For det som er fint med sånn her filtrering er at ikke bare filtrere, men du kan selvfølgelig forandre meldingen også. Så hvis du for eksempel har problemer med tegnsett, så kan du få den der MDA-en til å fikse meldingen sånn som du ser den. Det var en periode veldig stort problem med UTF-8, altså Unicode. For det var det mange e-postklienter som ikke taklet, da kunne du fortelle den MDA-en at den må konvertere til latin 1, og så går alt sammen superfint. Og det der kan du forresten be Gmail om å gjøre. En liten test. RFC, det står for? Request for comment. Tusen takk. Som altså er en standard. Så vi har to standarder når det gjelder e-poster. Det ene er hvordan en melding skal se ut. Standardformat for e-postmelding. Det er altså innholdet inne i konvolutten, eller kall det brev om du vil. Og den står, som vi sa, hod og kropp, skilt med blank linje, feltnavn, kolon, feltverdi, og så litt viktig, kun US ASCII er lov, altså A til Z, 0 til 9, og så de spesialtegna som du er vant til. Så hvordan får vi da til norske tegn? Hva hvis du har et vedlegg som er et bilde? For det er jo dere egentlig vant til. I begynnelsen så hadde man ikke det. E-post var kun tekst. Så fant man ut hvordan løser man det her. Og det man gjør, det er at man tar de her binære tingene, og så tar man og koder det med base 64.
Så det blir tekst. Det som typisk skjer nå, hvis man tar et bilde og bruker base 64 og konverterer det, er at du øker med 50% i størrelse. Så, ja. Nå er båndbredd ikke noe problem lenger, men for 10 år siden så var det litt sånn at, ok, ja, den der blir dobbelt så stor, den er 20, og så øker den til 30 megabyte. Ja, da får jeg ikke sendt den da. Ja, det var dumt. Så da må du da enten dele den opp eller legge på en server eller noe sånt. Nå til dags er det ikke noe stort problem. Men det kan være greit å vite i alle fall at dere, når dere sender binære ting på e-post, så er det ikke sendt som binær ting, det er sendt som tekst, og størrelsen øker med 42% eller noe sånt. I headerne, så i tillegg til å gjøre det base 64 som du gjør med vedlegg, så har du noe som heter quoted printable, som betyr rett og slett at du tar de her tegna som er utenfor US ASCII, så på norsk så er det æ, ø og å. Hvis du tar de tegna, så kan du gjøre det om til en kombinasjon som du kan representere med US ASCII. Det kommer etterpå. Det er ikke så viktig hvordan det ser ut. Nå har man fått en utvidelse til det her, som gjør at man faktisk kan, for i tillegg til den vanlige måten, også fortelle hvilke tegnsett som er brukt i den quoted printable. Så dere kan av og til, hvis dere noen kan bruke vis original da, i Gmail, så vil dere se at særlig emnefeltet inneholder masse rask. For i emnefeltet er jo der hvor vi bruker, hvis vi skriver på norsk i alle fall, så står det nå er det jul, og da er det en å-en et problem, ikke sant? Så da vil dere av og til se at det står ISO 8851 for eksempel, og så kommer den quoted printable for den å-en, og så videre. Masse sånne ting. Det, grunnen er rett og slett det her. Det var egentlig det jeg skulle frem til, at i utgangspunktet så er det bare US ASCII som kan brukes. Så har man altså funnet vei rundt det der. Hvis dere går tilbake til den der, så står det 8-bit. Det betyr at i den, hvis du bruker 8-bit og latin igjen, så kan du skrive særnorske tegn i meldingen din uten å gjøre noe med det. Så her står det både en O og en U og så videre, og det er rett og slett for at det er 8-bit. Og det er faktisk da en utvidelse til e-post. Den standard grunnleggende e-posten kunne ikke gjøre det der, men så har man da lagt til en liten utvidelse som gjør at 8-bit går greit. Så for norsk kan du sende uten at det blir noe styr, og så, men nå til dags er UTF-8 så godt støttet at det, alt ordner seg. Ingen problem. Skal vi klikke på den her nede? Den her er lang, men den er for så vidt lesbar nok. Du kan bla ned her, og så kan du se på... ja. Er det noe vi har lyst til å se på da? Er det noe spesielt? Artig? Nei. Hvis du lurte på hvordan du kan angi en adresse, så... Så står det her, TU eller CC eller carbon copy, blind carbon copy, sorry. Og så ser du en spesiell ting, som, for de som er veldig teknisk, så linjeskiftet her er sammensatt Unix og Windows linjeskift. Det er også sånn som man sliter med hvis man sitter og lager POP-skript, og så så ser det så innmari fint, og så sender man det og går, og så er det ikke sånn lenger, og da har man et feil linjeskift. Så masse sånne ting står der, enkelt og greit, i en sånn relativt klar syntaks som det her, og så står det masse forklaring under. Og det her slår det opp hvis du lurer. Ikke sant? Du har gjort noe, så skjønner du ikke hvorfor det ble feil. Da slår det opp. Du setter deg ikke ned og leser det her fra A til Å. Så hvis vi går til neste da. Det var 28-22 den andre. Nå er vi 28-21. Det beskriver protokollen. På sett og vis så beskriver vi da samtidig konvolutten. Og hvis vi skal sammenligne det her med HTTP, så er det her HTTP, altså det står her også, SMTP, mens den her standardformatet for e-postmelding, det kan du egentlig da sammenligne litt med HTML. HTML forteller hvordan en nettside skal se ut hvis du skriver den i HTML. Denne standarden her forteller hvordan en e-post skal se ut.
Så her har vi den her SMTP, Simple Mail Transfer Protocol. Den opprinnelige standarden var kjempelett. Eller, altså, veldig enkel, mener jeg. Men alle sammen nå, de bruker en utvidet variant. Så, og den heter da i prinsippet Extended SMTP. Men som regel så sier man bare SMTP. For det er ingen som bruker den enkle varianten lenger. Den er rett og slett alt for begrenset. Det som er fint med det rammeverket her, da, det er at du kan utvide den i alle mulige retninger. Så den kan gjøre mye, men det er jo ikke noe vits å bruke ting som andre ikke skjønner. Så derfor så, hver gang man finner på noe nytt, så må man selvfølgelig diskutere det og få det inn i den standarden her, hvis man skulle ønske å ta det i bruk i stor skala. Hva mer sier vi her? Jo, her står det med skille mellom konvolutten og innholdet. Så det vi skal se på etterpå er hvordan skriver vi innholdet, for konvolutten blir generert på en måte automatisk. Standardport. Hvordan finner vi ut det hvis vi lurte? Det gjør du, ja. Husker du hva filen het? etc/services. Der står alt sammen. Eller så googler vi. Det går helt fint å slå det på Wikipedia, for eksempel. På sånne tekniske ting så er Wikipedia vanligvis knallbra. Altså Wikipedia er bra sånn jevnt over. Men tekniske ting så er det som regel en eller annen nerd som har sittet og skrevet det, og som har relativt god oversikt. Du kan stole godt på det. Så standard port er 25. Men du kan kjøre det på en annen port også. Men det fungerer jo veldig dårlig da, for de som skal prate med deg, de vet jo ikke om det. Så her er det litt sånn at du endrer ikke det uten å... Ja, da må du si fra til alle du tror noen gang kommer til å sende deg e-post, og det er jo ikke så lett. Så den har vi som standard. Vi har ikke pratet så mye om transportmekanismene, men vi bare noterer oss at det her er også TCP. Transport Control Protocol. Samme som HTTP. Når vi kommer til DNS, så skal vi se på den andre varianten. Og jeg kommer til å prate om det her når jeg får tid til det. Vi hopper elegant over det igjen. Det er ikke noe kjempeviktig. Så vi må jo se på eksempler da. Jeg skal sette meg ned etterpå, men jeg tror jeg tar det etter pausen. Men sånn ser en samtale ut. Og grunnen til at jeg tar det som et eksempel er... Ja, den er ikke helt presis. Det her er faktisk bare verba. For du ser at den hei på deg er ikke riktig. Det her er verba vi skal bruke etterpå etter pausen for å gjøre et eksempel. Og den første, hello. Og det er selvfølgelig en variant av hello. Og grunnen til at jeg bytte om, det er for å si fra at vi ønsker den extendede utgaven av det her. Så opprinnelig så var det hello, og så sier du hello i stedet for. Og etter den så skal du identifisere serveren din. Så det står ikke hei på deg, men det står servernavnet ditt. Og så sier du mail from colon, og så adressen din da, fortsatt. Allerede her kan du begynne å lyge, ikke sant? Det er jo ganske bra. Og så står det den du sender deg til, og der er det ikke så veldig lurt å lyge, for da kommer den jo ikke frem. Så der bør du kanskje skrive det du... Ja, dere skjønner. Og så sier du data. Og når du har sagt data, da står serveren på andre enden og lytter. Og alt det du skriver da, blir innholdet. Det blir en e-postmelding, så det må følge det formatet vi så i sted. Men med hodet, og så er blank linje, og så kroppen. Og hvordan avslutter du denne tingen her? Jo, der er linje som kun inneholder et punktum. Da sendes, da er den der e-posten sendt. Og så sier du quit da, for å bryte forbindelsen til den serveren du snakket med. Så det her må vi prøve etterpå. Akkurat som vi lekte oss med Telnet med HTTP, så skal vi leke oss med det her også. Den har feilkoder enn SMTP også. Riktig nok så er det ikke helt det samme som for HTTP, men du ser i hvert fall at 200-området er det samme. Det er en suksess. Der det med HTTP var suksessstatus, så er det nå akseptansestatus her. Mens de 400 og 500 på HTTP, så var det jo 500, det var interne feil, og 400, det var brukerfeil. Her er det brukt til midlertidig og permanente feil.
De her 500-kodene vil dere faktisk sannsynligvis bli veldig godt kjent med, for de får dere i retur hvis dere blir stoppet av Gmail sitt spamfilter. Og det blir dere sannsynligvis. Altså, de her serverne våre på labnettet, de er ikke så godt likt av Google. Så det må dere bare prøve. Jeg har prøvd et par ganger nå. Nei, Gmail var ikke noe glad i meg. Og det er en IP-adresse som jeg vet at det ikke er sendt spam fra. Men jeg vet at en del av de andre IP-adressene våre, der har folk vært litt uheldige, så jeg skjønner at Google ikke er fornøyd. Men bare vær obs på det når du holder på at vi er ikke på et intervall av IP-adresser som er godkjent av Google. Vi kan snakke litt om det etterpå, om vi kunne ha fiksa det. Vi skal avslutte nå veldig snart med det her MIME-greiene. Det som er fint er at det her er den samme MIME-en som vi snakket om når det var HTTP. Altså rett og slett hvordan legger vi ved andre ting enn tekst. Rett og slett, innholdstype, hva er det her for noe rart? Da husker vi at det var en hovedgruppe og så undergruppe. Hovedgruppe, skråstrek, et eller annet. Så en hovedgruppe, hvis du sender tekst, det er jo tekst, rett og slett, og så skråstrek, hva er det for noe rart? Og hvis det bare er en tekst, så er det tekst, skråstrek, plain. Hvis du sender et bilde, så er det image, skråstrek, GIF, eller JPEG, eller PNG. Og hvis det er et Word-dokument, så er det litt avhengig av hva det er, men hva slags det er. Men poenget er bare at det er en hovedklasse, og sånn skråstrek, hva det er. Og det står på content type, og så er det litt hvordan det er sendt. Og de her binære filene våre, det er som sagt base 4-koda. Det kan dere også undersøke ved å vise original i Gmail, så kan dere se det her in action. Ja, der har vi den der quoted printable. Den der har dere også kanskje av og til sett, hvis det går gærent med e-posten din, at O-en din ser ut som er lik E5 og så videre. Det er i hvert fall grunnen at en eller annen ikke har skjønt at det var sendt som quoted printable. Ja, nå begynner jeg å gå ut for tid her, men vi skal bare nevne... Ja, det her må vi ta etter pausen, men et stort problem med e-post er det som heter relaying. Og relaying betyr rett og slett at noen misbruker serveren din til å sende en melding videre. At du bruker som et rutingspunkt. Det må vi snakke om. Et annet stort problem hvis du driver en e-postserver er infiserte maskiner på ditt eget nettverk. Driver faktisk din organisasjon og spammer i stykker i verden. Det kan godt tenkes. Og så det neste helt uløselige problemet, som de på sett og vis har klart å løse allikevel, det er innkommende spam. Hva skal du gjøre med det? Det er ingen som liker å få innboksen sin full, og det er... Jeg husker ikke om det er 95% av all e-post som er spam, men det er i hvert fall sinnssvagt mye. Så hvis du ikke gjør noe, så dør folk. Men vi overlever fordi at de her spam-filterne funker. Kort om løsninger, og det her må jeg hoppe tilbake til etterpå. Det første, for å unngå relaying, så er det viktig at du konfigurerer e-posttjeneren din riktig. Og som regel så er standardvalget rett. Ikke sant? Men bare følg med. Når vi kjørte reconfigure på Exim 4 i sted, så lager det faktisk et spørsmål om relaying, hvor jeg lot det stå tomt for å deaktivere relaying. Det andre vi må gjøre er rett og slett å overvåke trafikken på SMTP-portene. Og det finnes masse verktøy som gjør det. Kanskje vi rekker å prate om det i løpet av kurset, hvis ikke så er det sånn som dere kan google dere til. Men det finnes masse verktøy som kan lage statistikk. Og da vil det typisk se sånn ut, jevnt, og så går det kanskje ned i helga, og så går det opp igjen, og så går det jevnt. Altså antall e-post som er sendt. Hvis det da ser sånn ut som det her, og så opp der, ja, da er det noe gærent som har skjedd. Enten så er det en eller annen som har sendt vanvittig mye e-post, sannsynligvis ikke, eller så er det en som er infisert og sender masse e-post uten at han vet det. Og det der er en sånn... veldig enkel måte å overvåke på, og det kan man automatisere. Så hvis noen av oss på høyskolen blir infisert og begynner å sende spam, så får vi e-post fra Uninett med en gang. Hva gjør den der IP-en der som sendte 10 e-post i timen i forrige uke, og nå sender den 10.000 i timen? Hva er det som skjer? Det må vi gjøre. De her teknologiene der tar vi etter pause.
Altså SPF og CSV og Domain Keys. Må bare si litt om sender ID også etterpå, men det er for å hindre spam. Og det funker ganske bra. Og så har vi til slutt autentisering koblet med SMTP, som også kan hindre spam. Og det foregår som regel over port 587. Det rare er at det her kan jeg faktisk. Jeg holder på litt for mye med det her, og det kaller man submission i stedet for en vanlig SMTP. Og da er det pause. Da tar vi et kvarter som vanlig. Thank you.